Da skal jeg ta oppgaven fra kapittel 6, altså den tredje oppgaven, som handler om oppdrift. Vi har en gjenstand som er satt sammen av 55 gram jern og 50 gram balsatræ, og vi lurer på om den flyter i vann. Så for å vite om en gjenstand flyter i vann, så må vi bare vite om den har en massetetthet som er større eller mindre. Hvis massetettheten er mindre, så flyter den. Hvis massetettheten er større, så synker den. Så vi må begynne med å ha massetettheten til vann. Det ga jeg ikke oppgaven, men den må dere nesten kunne. Jeg er usikker på om den er i formelsamlingen, men hvis ikke, så må dere nesten bare kunne den uten at, for å se. Ja, den har jeg ikke i formelsamlingen, men det er altså 1000, den er i boka. Men det er 1000 kilogram per kubikkmeter, altså 1 liter vann veier 1 kilo, i alle fall ferskvann, 1 kilo, så 1000 liter vann, som er det samme som en kubikkmeter, veier 1000 kilo. Så det er per kubikkmeter, så er det 1000 kilo. Det veier 1000 kilo per kubikkmeter. Så har vi rå av jern, som er bortimot 8 ganger mer, 7800 kilo per kubikkmeter, og ro av balsatræ, som er 5 ganger mindre enn vann, 200 kilo per kubikkmeter. Så det er de tre massetettheten vi har, men det som er, altså sånn at hvis vi hadde hatt en gjenstand bare av jern, så hadde vi visst at den sank, bare balsatræ, så flyter den, men her har vi en blandingsgjenstand. Så vi har en masse på jern som er 55 gram, og gram er ikke S-enhet, så vi må gjøre det om til kilogram. Det blir 0,055 kilogram. Og massen av balsatræ er 50 gram, så blir 0,050 kilo. Så jeg har altså, vi kan tegne egentlig den gjenstanden bare veldig enkelt. Forholdene er ikke, altså jern, det vil jo være, volumet av jern vil være, siden de har omtrent like mye vekt, den delen som er jern, den delen som er balsatræ, og at jern har bortimot 16 ganger større massetetthet, så vil den jerndelen vil ha et volym på 16, som er 16 ganger mindre enn balsatrædelen. Så sånn at den tegningen jeg gjør viser ikke de virkelige forholdene. Men i alle fall, så her ser vi liksom, hvis vi tenker oss den gjenstanden, det totale volumet som de to delene bruker, og da hvis jeg skal ha massetettheten av gjenstanden, så jeg kan kalle det for rho g, g for gjenstand. Det er den totale massen av gjenstand, delt på volumet av gjenstand. Så den totale massen, mg, det er summen av jerndelen og balsatrædelen, så det er mg pluss mb, altså 0,055 kilo pluss 0,050, som er 0,105 kilo. Så det er massen av den gjenstanden. Og så er det det med volumet. For å finne volumet, så må jeg først finne ut hva er volumet av jern, og hva er volumet av balsatræ. Så da må jeg bruke den formelen, altså vi har rho j er lik mj delt på VJ. Jeg kan snu om på det for å finne ut at VJ, det er MJ delt på
roje. Hvis dere er usikre på denne formen, det er egentlig formelen som forteller hva massetetthet er for noe. Hvis dere er usikre, så kan dere tenke at så tar for eksempel rho v er 1000 kilogram per kubikkmeter. Så det er altså 1000, det her er en masse, kilogram er masse, og kubikkmeter er volum. Så det er altså en masse delt på et volum. Så en massetetthet er en masse delt på et volum. Så hvis dere har en gjenstand som dere kjenner massen av og volumet av, så kan dere finne dens massetetthet. Hvis dere har en container med 1000 liter vann, dere vet at, eller 1000, altså 1 tonn vann, så dere vet at det er, eller 1000 liter, og dere vet at det veier 1 tonn, så 1000 kilo. Så massen er 1000 kilo, volumet er 1000 liter, som er 1 kubikkmeter, så blir 1000 delt på 1, altså 1000 kilogram per kubikkmeter. Så det er en måte på å huske den formen. Så volym er masse delt på massetetthet. Og da er massen, jeg har 0,055 kilo med jern, og den har en massetetthet på 7800 kilo per kubikkmeter. Så det blir 0,055 delt på 7,8, som er 7,05 10 minus 6. 7,05 ganger 10 minus 6. Og det er altså et volum, så det er kubikkmeter. Kubikkmeter er S-enheten for volum. Og så gjør vi det samme med volum av balsatræ, det er massen av balsatræ, delt på massetettheten av balsatræ, altså 0,050 kilo, delt på 200 kilo per kubikkmeter, så det blir delt på 2,5 10 minus 4 kubikkmeter. Så da er det totale volumet, altså volumet av gjenstand, det er volumet av jern pluss volumet av balsatræ. Så det er altså 7,05 ganger 10 minus 6 pluss 2,5 ganger 10 minus 4. Og det blir da, hvis dere tenker dere, dere kan regne det her ut i hodet, hvis dere tenker at 10 minus 4, det er 0,0, altså det er 4, jeg må skrive 4 nuller, altså 0,000, og så 2,5. Og så 7,05 10 minus 6, det er 6 nuller, altså 0,0, hvis jeg skriver dem over hverandre, som vi gjorde på barneskole, så har vi 705, så er det ganske lett å summere det, da blir det sånn her, og så er det bare nuller før. Så det er altså 2,57, her var 2,50, 2,57 10 minus 4. Det er volumet av gjenstand. Og da, nå kjenner jeg både massen og volumet, og da kan jeg regne ut massetettheten. Massetettheten av gjenstand, det er massen av gjenstand, delt på volumet av gjenstand. Så det var 0,105 kilo, delt på 2,57 10 minus 4 kubikkmeter. Og når dere tar det på kalkulator, dere har egentlig et regn, altså 2,57 ganger 10 minus 4 er egentlig et regnestykke, så det jeg anbefaler at dere gjør, det er at dere bare skriver det som, for å være sikre på at dere ikke gjør feil, at dere skriver det som desimaltall i stedet for tall i standardform. Så 0,00, jeg har skrevet 4 0, altså 0,000257.
Og så tar jeg det på kalkulator. Og da får jeg 409 hvis jeg runder av. 409. Eller det vil si vi skulle bare, her runder vi av til, vi har to gjeldende siffror, så det blir 410. 410 kilogram per kubikkmeter. Så svaret er at rho g er mindre enn rho v, så gjenstanden flyter. Med god margin. Og så er spørsmål B, hvor stor er oppdriften på gjenstanden? Så for å finne oppdriften B er lik G, altså gravitasjonskraften på et volum med vann likt volumet av gjenstanden. Ikke sant? Hvis dere har gjenstanden her, altså G, jeg brukte G nå i stedet for gjenstanden, men B og G er kreft, altså G, der bør det ikke være noe misforståelse. G der oppe, som jeg skrev nå, var gravitasjonskraften. Men her er altså, hvis jeg tar gjenstanden min, så har jeg en oppdrift B, som er like stor som hvis jeg tar det samme volumet fylt med vann, som det er ikke en gjenstand som finnes, det er bare et tankeeksperiment. Hvis jeg fjerner alt av stoff i den gjenstanden, bare beholder liksom noen virtuelle grenser, og så fyller jeg alt det der opp, altså som en beholder som jeg fyller opp med vann. Og så måler jeg gravitasjonskraften på den nye gjenstanden jeg har skapt som består av vann. Så vil gravitasjonskraften på den være lik oppdriften på den faktiske, den virkelige gjenstanden. Så alt jeg trenger å vite er egentlig massen, altså gravitasjonskraften på det volumet med vann. Det betyr at jeg trenger å vite massen. Og det jeg vet, det er volumet, men siden jeg kjenner massetettheten, så volum, masse og massetetthet henger sammen. Så jeg vet at VG, det var altså de der 2,57, var det ikke det? 2,57, 10 minus fjerde, 2,57, 10 minus fjerde kubikkmeter. Så hvis jeg sier at rho g, nei, jeg skulle si rho, hvis jeg skal ha massen av vann, så er det rho av vann blir nå massen av vann delt på volumet VG. Så den massen av vann som jeg har inni, som jeg klarer å stappe inn i det samme volym som gjenstanden, det vil være, se, ja, så det fører til at massen av vann, jeg snur om på formen, det blir rho v ganger vg. Så det er altså 1000 ganger 2,57, 10 minus fjerde. Så det blir 0,257 kilogram. Så det er den gjenstanden tilsvarer, altså det volumet, hvis jeg fyller det med vann, vil veie 250-260 gram, 257 gram. Husk at gjenstanden, den veide 100, bortimot, ja, litt over 100 gram. Så, og forskjellen der skyldes at det er ganske mye ganske mye balsatræ
i den gjenstanden. Så, ja. Så, så det henger sammen at hvis jeg fyller det med vann, vi så i sted at, at vi hadde en masse tetthet på gjenstanden på 400-410, altså cirka halvparten av det med vann. Så dermed så vil massen av vann være cirka det dobbelte av massen av gjenstanden. Så 257, det virker som et riktig svar, og da regner vi ut gravitasjonskraften, altså B, gravitasjonskraften G, eller B er lik G, er lik denne her massen MV ganger G, gravitasjonsakselerasjon, altså 0,257 ganger 9,81. Så det er 0,257 ganger 9,81. Og det er 2,5 hvis jeg runder av, hvis jeg beholder to gjeldende siffra. 2,5, det er i kraft, så det er i newton. Så det er en oppdrift på 2,5 newton på denne her gjenstanden. Det vil si, det er faktisk ikke... Jo, det er rett. Ja, det er en oppdrift på 2,5 newton. Hvis dere tenker dere, så vil gravitasjonskraften på gjenstanden være mindre enn oppdriften. Så vi har en oppdrift som er større enn gravitasjonskraften, og det skaper en akselerasjon oppover. Så hvis dere trekker gjenstanden ned i vann, så vil den få summen av kreftene vil være en kraft oppover. Og det betyr at den vil akselerere oppover. Og så når den kommer opp i overflata, så blir det en annen, sak. For at da stopper den å akselerere oppover, da holder den seg stabil, og det betyr at oppdriften og gravitasjonskraften må utligne hverandre. Og det skjer ved at en del av gjenstanden kommer over vannflata. Så oppdriften fungerer kun, hvis jeg tegner det her, når den kommer opp i overflata, så vil en del av gjenstanden være, akkurat sånn som et isfjell, være opp i lufta. Og oppdriften, den virker kun på den delen av gjenstanden som er under vann. Sånn at den forskjellen mellom oppdrift og gravitasjonskraft når gjenstanden er helt er fullstendig under vann. Den forskjellen der avgjør hvor mye av gjenstanden. Det er noe som, det går an å regne på det, men det er ikke det. Det er ikke det som er målet her, men det går an å regne på hvor, utifra det, hvor mye av gjenstanden, når den kommer opp i overflata, vil være opp i lufta. Ja. Så det her med oppdriften større enn gravitasjonskraften er en midlertidig situasjon, helt frem til gjenstanden når overflata.